Den der litt sånn som du snakket om I en annen podcast, liksom, det som kjipt med gjestene, du liksom føler at du må dra dem inn I studio. Ja, ja. Det den verste følelsen, liksom. Jeg vil ikke ha gjester som jeg må dra inn, for at jeg mener at de må ha lyst å... eller de må... Man vet de, må, aldri helt. De må jo like meg litt også. Ja. Jeg har ikke lyst til å ha, for noen skal noen promotere noe, mm. og så får man en melding fra et management da, for eksempel, som sier at jeg kunne hatt denne personen på gjest, ja. Som gjest I podcasten. Så da bare, det føles ikke helt sånn som jeg vil at det skal være. Og jeg skjønner jo at management skal gjøre ting for det, men det må være litt mer personlig for min del da. Ja, helt enig. Så jeg spør jo folk som jeg, som, vi har jo mange kjente gjester, mm. fordi vi har jo bygd opp en litt sånn humor-touch av Vegard og sånn, og ja. Det å ha den rangen, eller den forskjellen mellom gjest, om Christian Ødegård og Vegard Tryggeseid, mm. den stor. Ja. Det gapet der svært, og det gjør humoren, hva skal jeg si, det humorbidraget og det krydder som Vegard gir, mye større spillerom. Ja, effekt. Ja. Ja. Og hvis man har en sånn, ja, hvis man skulle hatt ja, en annen som driver med det samme, og så Vegard der, og så de egentlig liksom, mm. ja, her sitter de og prater om NFL, og så ja. Handler podcasten om noe annet. Ja. Det jo en, på en måte en litt sånn, hva skal jeg si, det en oppskrift det også da. Mm. Og vi har snakket om å ha fagfolk inne, og har lyst til å gjøre det etter hvert, men Men jeg har liksom forholdt på å ha litt store navn på den podcasten. Mm. Så det... Ja. Det funket bra, det. Det funket bra. Store navn. Wow. Ja, men det store navn. Det ikke nødvendigvis at store navn gjør at man får så mye mer lyttertall heller. Det har ikke noe med det å gjøre, men for det kan være like bra prat med... Hva skal jeg si... Magnus Carlsen, eller Mats Zuccarello da, mm. som det Christine Danke, som kanskje mest kjent for, ja, for mange som selvfølgelig podcastverden, og radio og musikk mm. Folk, mm. så vet jo alle hvem det men det mange som ikke vet hvem, det kan være en jækla fin prat og hyggelig prat som man får gode tilbakemeldinger på, mm. og som de fastlytterne synes bedre enn en episode med en som kjent og kjær og hele Norges. Ja, ja, jeg helt enig. Det jo det samme jeg opplever her også. Ja. Altså, det jo, men det ofte sånn... jeg har gjort det veldig enkelt for meg selv. Det kanskje litt sånn som du tenker. Sånn der, jeg må være interessert I den som sitter på andre siden av bordet her. Ja, ja. Jeg har hatt noen gjester jeg på en måte har sett på hvorfor alle dager bruker jeg den gjesten her. Jeg skal ikke si hvem det var, men det, det har satt sånn... Jeg satt og halte ut, ja. Og malte, og kikket på klokka, bare har vi holdt på I 20 minutter, ja, ja, ja. Er det mulig liksom? Jeg vet, og da det jo veldig enkelt for min del å ha noen som kjente, for at, ja, okay, da har vi har kanskje fått kommet til noen avgreininger, og de prater om noe annet, mm. og så hvis det stopper opp litt, så vet jeg liksom, ja, ja, dette de kjent for, kanskje kan man grave litt noe mer I det man har hørt litt av I media, mm. og få noe mer utdypning eller egen forklaring fra gjesten, mm. som gjør at det blir litt mer underholdningsverdi, da, når de forklarer det selv, enn at man leser, en nyhet om at ja, Nordtog har tatt I fartskontroll, så har det vært mm. morsomt å høre han I, fortelle om det selv. Da. Ja. Det mange du får nei fra, eller? Nordtog har vært, eller litt skeptisk til podcast akkurat just nå. Så jeg sendte en melding til han, og da det sto på litt, og der. Så timingen var jævlig dårlig. Så spurte jeg også Petter Stordalen, men da var jeg akkurat slutt på Gunnar Stordalen. Oh ja, så jeg har hatt et par sånne dårlige timer. Det rart hvordan jeg har noe å si det der, ass. Veldig. Det har veldig mye å si. Ekstremt mye å si. Det hvis du, folk føler at de on top of things, mm. og på hugget, ja. Og de har fått noen terningkast med året etter, da kan de liksom være med på hva som helst. Men hvis du butter litt og føler seg litt usikker, mm. og nei, hvem jeg, og det min tur til å prate nå? Jeg har ikke gitt ut noe på lenge, eller jeg har ikke laget noe på lenge. Og så, mm. ja, men det ikke det vi skal ha her. Vi skal ikke ha aktuelle folk. Vi skal ha folk som vi synes artige og fine og hyggelige og interessante å prate om. Og så det historien din som morsom. Og så lager vi vår egen prat ut av det. Noe av det vanskeligste jeg sitter og kverner på, det holder meg ikke våget på natta, men det jeg kverner ofte mest på, som jeg sletter og skriver, å få liksom et innsalg som sitter. Og jeg tenker at det sånn, skal jeg bare sende det samme til alle? Det så ja. Nøye liksom? Men sånn, det hadde jeg I forrige gjesten hadde inne her, han var med å starte på Oslo Business Forum da, ja. For eksempel. Og det sånn,
de fikk en invitasjon, jeg vet ikke om de var så veldig interessert engang, så skrev jeg i bånden av mailen, jeg vet ikke om jeg måtte ha vært halvfull eller et eller annet, så jeg bare, forresten så har jeg en leken minibar med masse deilig innhold, og det synes de gutta var så funny da, altså, da fikk de lyst til å dra i podcasten. Ja, men altså, det var sånn, og jeg husker ikke at jeg skrev det engang. Nei, leken minibar. Leken, det høres litt ekkelt ut. Ja, det var lokkemiddel for voksne. Det var ikke noe godteri, og jeg har en sønn og søte kattunger i baksetet. Det jo litt patetisk, og bare sånn, jeg har lyst til å snakke masse interessante ting med dere. Hvis ikke det høres interessant ut, så har jeg øl. Jeg har øl, ja. Jeg har masse vodka og sprit. Jeg har malt, og jeg har en dram. Jeg har en dram. Ja, men altså, derfor der føler jeg sånn der, så det jo... at det bare sånn, når jeg ikke får svar, eller så føler jeg, ok, da kunne jeg presentert det på en smartere måte. Ja. For jeg tror det er veldig mye randomness, om de sier ja eller nei, de som er litt sånn på kanten. Da. Ja da, og så er det, tror jeg, jeg vet ikke. Ja, selvfølgelig, man skal fortelle hva man driver med, hva man skal ha ut av gjesten, men jeg tror det er hyggeligere å få en naturlig forespørsel, med litt muntlig språk, enn å... Ringer du, eller skriver du meldinger? Jeg skriver meldinger. Ja. Jeg vil ikke, for at mange av de gjestene jeg har hatt kjenner litt fra før. Ja. Og det å ringe, så føler man at liksom man fanger det litt. Ja. Det er bare sånn, og det å si også. Nei på telefon mens du, altså i nuet, det er liksom, nei du vet hva, sorry. Altså, mens på å skrive melding så har de tid til å tenke seg litt om, og så legger jeg opp veldig enkelt, jeg bare sier, det er bare å si ja eller nei. Mm. Jeg skriver det. Ja. Du bare sier ja eller nei. Skriver du ja, så tar vi det derfra, så ser vi på en eller annen dato som passer. Ja. Og skriver du nei, så skal ikke jeg bry deg med dette her mer. Ja. Så det, men de som skriver ja, skriver på en måte, ja, det høres gøy ut, jeg hører på, eller, eller jeg har bare lyst til å være med og synes det er en safe zone. Da. Mm. At de høres lavterskel ut. Jeg kan gå med inn der og prate. Vi klipper i podcasten. Jeg er veldig opptatt av å si det da. Klipper i podcasten. Sier du det? Ja, det sier jeg. Ja. For vi har jo ofte, ikke ofte, men noen ganger pratet om ting som ikke skal gå ut, nå ut. Så, ja. Så det å betrygge folk å si at dere kan komme med klipperegi etterpå. Ja, det sier jeg altså, for du vil jo at gjesten skal gå ut derfra og være fornøyd. Og at det er gøy liksom, for da kan du komme tilbake igjen. Nei, så blir det bedre, man blir litt mer avslappet prat også. Altså, fordi hvis du tenker at jeg må velge alle ordene med omhu og setningene og alt jeg gjør skal være riktig, så blir det veldig, veldig dagsatt nå. Her kommer spørsmålet ditt, og nå skal jeg svare det, og jeg skal fremstå veldig smart og glup på alt jeg gjør, for det er folk opptatt av. Mm. De er veldig opptatt av å fremstå oppegående og smarte, og spesielt komikere og underholdere. Ja, gjør det? Ja, altså, men er de ønsker å være mest mulig forberedt? Nei, men de ønsker å være vise, hvis det har gjort mye tull og tøys på TV, og kødda og rørlagt karakter, så vil vise at på et eller annet tidspunkt i karrieren, vise at alt det tullet jeg har gjort, at jeg har flyttet naken, eller gjort det, eller vært tullet, vært en teit karakter, som virker som kanskje, er det ikke noe idé bak, eller er det hvorfor, er det morsomt, er det bare morsomt fordi man har gjort det? Ja, så vil man kompensere, eller si det, at det jeg har gjort, det er gjennomtenkt. Mm. Jeg er, selv om jeg har gjort mye dust, så har jeg faktisk mye omløp opp i toppetasjen, så det må dere vite. Så på et eller annet tid, det er mange som er liksom, veldig giret på å få sagt at det, man er smarte nå. Nå sitter jeg og prater om at andre komikere gjør det, og det gjør jo meg også, at jeg har tenkt den tanken, at jeg fremstår som litt mer en fyr som går en runde med seg selv og tenker noen tanker som ikke er folk, kanskje vanlig mann i gang at jeg gjør da. Men det minner meg om musikere også, sånn, du vet sånne humor, altså artister som gir ut humor, dance, musikk for unger og alt mulig sånt. Det er også noen sånne der som jeg har hørt, da, at liksom de siste, de har hatt hitter, de har fått penger, eventer, kjendisstatus, de har fått alt liksom det de sikkert ville ha med det. Ja. De mangler én ting, og det er liksom at en anerkjennelse for at de er dyktige folk. Ja. Da, på, altså at de har, dette er som du sier, da, en idé bak, at dette her er gjennomtenkt. Dette her er på en måte, jeg har lykkes med noe i prosjekt. At det jeg har gjort, det er håndverk. Ja, nettopp. Det er... Og den får de ikke. Det får de ikke. Det gjør ikke det. Det er bare sånn, vi hører hva du sier litt. Og det er jo sånn er det med, det tror jeg med samme humor og underholdning. Det er liksom, de må hvile, altså,
vi har jobbat med det här och jag är ju mer upptatt att folk synes det är morsamt då. Ja, det är ju ett hantverk och du tänker ju igenom och du gör ju erfarenheter självklart men jag liker också att något inte ska vara så genomtänkt. Och så färdigstilt. Ja. Men det är ju man kan ju ha si det efter att ha jobbat med humor då, professionellt i kanske 12 år då, ikke sant? Ja.